gruppe 5. Jeg tenkte kanskje jeg skulle lage en liten video, ja, hvor jeg spør dere hvor kjipt dere synes det var på en skala fra 1 til 10 og bruke så mye tid på. Jeg begynner å grine bare av tanken på det. Jeg begynte å gråte da Ashley fiksa det i sted. Ja. For det var hardt og brutalt. Og hva er moralen her? Ikke la minnekortet stå inne i PC-en. Eller aldri. Aldri. Og det står i malen. I skriftet. Malen til Heidi. Ikke for å henge ut dere. Bibelen til Heidi. Dette her er bare med for at ikke fremtidens studenter skal gjøre det samme. Det vises de bare har sagt at vi fulgte malen. Bare glemte ett steg. Og ett steg har alt å si.